Nå skal vi ha første eksempel på gjenbruk, og for å motivere det skal vi først se nøye, friske opp hvordan Append, som vi kjenner fra før, fungerer uten gjenbruk, og så skal vi skrive om å ha en gjenbruks, en miljøvennlig versjon. Append konkatenerer foo og bar til bass, og er ikke destruktivt. Det er ikke append bang, og det betyr at foo og bar beholder sine verdier. De skal ikke påvirkes. Så det kan vi teste. Bass er den listen som har konkatenasjon av foo og bar, 1, 2, 3, 4. Foo er fortsatt 1, 2, bar er fortsatt 3, 4. Alt fint. Og vi skrev den selv en gang i tid. Det er ikke vanskelig. Hvis X, den første listen, er tom, så er resultatet bare Y. Ellers, mens X ikke er tom, bygger vi opp en ny liste, da vi tar første element av X og rekursjerer over koder i X. Det betyr vi jobber mot slutten av X, slik at etter hvert vil den X bli en tom liste her. Men se på den her. Så for hvert element i X trenger vi en ny kontcelle. Det blir faktisk en del kontceller her. Så en enkel append koster ganske dyrt. Det er sånn skjulte kostnader som vi skal bevisstgjøre nå. Det som append faktisk gjør, den definisjonen her, når den kommer til X sin slutt, det vil si X har blitt en tom liste, så returnerer den bare Y. Den samme Y som vi fikk inn som argument. Og det betyr at Y vil etter hvert sitte som siste element da X hadde sin slutt før. Det betyr at listen Y faktisk blir en del av resultatet. Listen X må vi lage en kopi av, mens Y behøver vi ikke kopiere, den kan vi bare sette inn som ny kodeverdi i kopi av X. Det kan vi teste her, det er det samme som før. Men hvis jeg nå faktisk bruker setCarBang og setCodeBang for å modifisere foo og bar, de som jeg brukte i utgangspunktet for å konkatenere, da kan jeg spørre, har det noen effekt på bass? Og ut fra det som jeg sa i sted, forventer vi at hva er verdien til bass? Her kunne vi nå tegne boks- og pekerdiagram, da blir det helt åpenbart. Men hvis dere stoler på det jeg sa, så sier jeg foo kopieres i append. Det betyr at bass skal være uavhengig av den originale foen. Men bar, argument nummer to til append, blir faktisk en del av resultatet. Og det betyr at hvis jeg endrer på den delstrukturen, så vil det synes i resultatet. Så bass er nå faktisk listen som inneholder 1, 2, pong 4. Det betyr at setCarBang på foo har ikke noe effekt på bass, men setCarBang på bar har en effekt på bass, fordi bar har faktisk blitt en del av bass. Så de samme kontcellene som bar peker til, peker også den tredje kodernivået i bass til. Så vi har fått strukturdeling, eller aliasing. Vi har to steder som refererer til samme delstruktur, nemlig den listen som inneholder 3-4 her. Det er umerkelig mens vi holder oss til funksjonell programmering. Det blir bare relevant
når vi har introdusert Z-Carbang og Z-Kodabang. Og så kan vi spørre, har vi nesten svart på, append av X og Y, med henholdsvis lengde M og N, hvor mange nye kunstceller krever det? Ja, M, fordi vi skal lage en kopi av den første listen, men ikke av den andre. Fordi den andre settes bare inn som ny kode i den kopien av den første. Det, hvis vi går tilbake til definisjonen, så kan vi tilsvarende lengden i X, vil vi få en ny kunstcelle her. Når vi har kjørt koder M ganger på X, da er X blitt den tomme lista, og da er vi ferdige. Blir det ikke flere kunstceller. Så det er den skjulte kostnaden med append, en ren funksjonal versjon av append. Så det kan koste å operere rent funksjonalt. Det er derfor man, det kan være ønskelig å ha tilgjengelige imperative elementer. Det å konkatenere lister er jo en veldig vanlig operasjon. Har man litt lengre lister, kan det fort bli en god del minne. Det betyr søppel, og det betyr at en god del av beregningstiden faktisk går til å håndtere minne og søppel.